Hei, jeg er Lars Månum. Jeg kaller meg senior i natur. Og er i ferd med å starte meg en natur- og videoblogg for å inspirere meg selv og andre voksne kvinner og menn til å komme seg ut i naturen. I dag har jeg og kjæresten min Vigdis lagt ut på den store Losby-runden. Og står her nå i inngangen til Djupdalen, nede ved Geitsjøen, og filme litt. Følg meg, vi snakkes.